Blag. Skal vi se. Skal vi teste årets juleøl? Hallo, hallo. Velkommen til det nærmeste vi kommer et festjulebord. Vi tenkte vi skulle teste årets juleøl og brygg. Og teste årets juleøl, hvem som best. Og tester vi årets julebrus, som best til å blande med vodka. Videoblad! Vi skal teste 7 forskjellige øl. Det Hansa juleøl. Grans juleøl. Ladegårds bryggehus juleøl. Tuborg juleøl. Grans julebrygg. Borg juleøl. Ringnes juleøl. Øl jo godt uansett, samme faen egentlig. Men det det bare å begynne da. Begynne med Hansa juleøl. Det bare å spise. Nom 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 nom. Se fargen i den da. Det viktig å spise tørre ting, da blir det tørt. Det var ikke så dumt. Jeg tar og kake og pappekake. Så Hansa juleøl nå. Erfaring med Hansa at det får vondt i huet. Det var ikke så jævlig det. God. Den var god. Jeg gir den en 5. 5. Jeg vil gi Hansa juleøl. Jeg fikk litt vondt i magen. Så Hansa juleøl får 4 av meg. Ja, ikke utgangspunktet jeg tenkte en 3, men jeg har slukket bra tørsten. Så vi går på en 3,5, 4 og 5. Ja. Skål, Bonski. Faen, jeg gjorde det først, jeg. Noe mørkere øl. Jeg ikke sikker. Det var en mørk øl. Ja. Det smakte ikke så veldig mye, synes jeg. Det var lett å drikke. Og jeg synes ikke han var beregnet som mørk øl i dette, så han var det. Nei, jeg synes Hansa var bedre. Det synes jeg også. Kan jeg bare gå ut i det? Hansa smakte mer øl, men jeg synes jeg ikke smakte så veldig mye. Da... Men det kan jo hende at dere har en annen mening. Ja. Det kan jo... Hvis vi prøver en slurk til, kanskje? Fortsatt lite smak. Ja, dårlig grei. Men, den her hadde en nisse... Den her hadde en liten nisse. Ja. Foran, på flaska. Hansa hadde jo ikke det. Det pluss. Det pluss, for det får du jo jage meg litt i julefillinga, i stedet for at det bare står juleøl. Men her står det bare juleøl på, noen snøpnygg. Men, ser dere nissen der? Det trekker opp, synes jeg. Så da... Nei, det en 3, altså. Ja, det en 3 på min del også. Men jeg synes den var god. Jeg tror jeg har kommet på 3 hos meg. Ja. Hei! Se på den, du! Nei, de var noe nisse! De har byttet ut av vikingen med nisse. Og det pluss! Det pluss! Hansa var vel ganske lys for å være juleøl. Ja. Da prøver vi, da! La. Ja, den var bedre. Det var øl igjen, det. Det tradisjonsrikt øl, faktisk. Klasse D. Alkohol 4,5%. Det var bra at du ikke hadde kjøpt alkoholfri. Den Borgen, den tror jeg jobber meg gir en 4. Jeg tror jeg gir den her en 4. 4 på Borg Gule. Skal dere ha en kake, gutter? Og Kim har på flaske. Den nok mye bedre. På flaske? Du har mye finere flaske. Det har jeg. Se der på hytta. Dere har hytta da, fra en annen vinkel. Hvis dere ser på hytta. Altså ingen nisse, og det minus. Pepperkake. Ta en pepperkake! Det smaket ikke noe den heller. Nei, det gjorde jeg faktisk ikke det. Det hadde ikke vært for at det var øl, så hadde det blitt null. Men det øl, og da legger jeg meg på 2. Jeg tror det blir en 3 for meg, men han var jo den smakte ikke så mye, liksom, det var det som var. Derfor blir det en 3. Kom hit da, din jævlig! Ja, juleøl tar vi da. Nei, det ser så slem ut. Flaska fin. Flaska fin. Det sånn gammeldags, liksom. Ja, du får sånn gammel viking-feeling, han.
Det sånn, jeg har ikke en dritt med jul å si. Det faktisk, det ikke en eneste nisse eller snøtning her. Det faktisk skrukork, gutter. Det sånn gammelt... Skrukork? Ja. Ja. Ai, ai, ai. Oi, se her. Det er charm. Stå inn i korken. Det er absolutt pluss. Vrikork og en liten vits inni. Oi, det var vrikork også, ja. Ja, jeg dro her. Jeg synes han veldig god. Jeg likte den. Jeg synes han var ræv. Nei, det blir en tre fra meg også. Tar to, fire og en halv her. Ja. Sjekk den vinkeren her, da, Eskild. Jeg trodde jeg datt, men det var bare kamera. Kjuler. Jeg har trua på denne her også. Ja! Er det pluss? Nei, det blir en tre fra meg. Jeg tror jeg legger den på tre. Ja, greit. To. Nei, da har vi en igjen, da. Grav i kukken! Ingen var glad i meg! Jeg har ingen venner! Ja, da tar vi den siste ølen da. Tuborg juleøl. Se på den. Tror det blir fire fra meg, altså. Tre! Legger meg på her. Jeg legger meg på fire, ja. Altså min favoritt, Hansa juleøl. En klassiker. Ja, den vant på meg også. Jeg gikk for litt mer sånn tradisjonelle looken. Likte skrukorken, og jeg likte vitsen. Ses vi for nytte, da. Nei, ja. Jeg svømmer da. Vi skal også teste hvilken julebrus som er best å blande med brennvin. Oi, jeg fikk sånn sprit. Siden. Jeg blir ikke noe fin med spritsyn. Ivan Kalita vodka. Prøver vi. Rema hadde fem forskjellige julebruser. Det var... Hvordan julebrus er det her? Borg, det der, tror jeg. Ringnes. Nei. Er det Ringnes? Ja, ja. Ringnes Borg. Tester med den. Og så har Borg julebrus rød, Borg julebrus tissegul, Grans julebrus, Hamar, Lillehammer bryggeri. Og det da vi skal gjøre for å teste hvem som er best, at vi tar en shot. 50-50, 50 Kalita vodka og 50 julebrus. Da tester vi shots. Hva var det vi begynte med? Vi begynte med Ringnes julebrus. Ja, den var jævlig god, den. Dette blir det fullt på. Det smaket julebrus. Det smaket ikke noe brennvin i hele tatt. Har du hatt i brennvin? Jeg har hatt i brennvin. Du har det? Yes. Ja, da ble det en sekser, da. Hamar. Hamar juleblut! Ja, det var litt... Det var champagne-sprat. Sprat. Smak. Du skal smake skrakker, hæ? Arre. Arre, jeg gjør det. Njøsnjøvli, njøsnjøvli, ja. Ah, vodka. Vodka. Da prøver vi Borg. Den var dårlig. Nei, den er på to. Ja, to. Grans julebrus. Er det ikke koselig med lange blogger, hæ? Karakter 2 nå. Ja. Eller nei, to. Var nesten. Nesten skyter ingen med hesten. Han er det beste juleølet. Ringnes er julebrus nummer én. Fuck yeah, bitches!